Er du ny her? Ja. Skal jeg vise deg noe? Ok. Hvem er du snakker med? Jeg snakker med noen som ikke er her. Hold den opp. Hva er det egentlig dere gjør på når dere er ute så lenge? Er du klar? Hva er det griset her? Jeg kan få folk til å gjøre ting. Mamma, hva gjør jeg som skjønner? Hva var det som skjedde egentlig? Vi lekte på nytt.